Har du startet andre konkurranser enn distanse? Ja, jeg har startet sprangkonkurranser. En god stund drev med det. Har Etanek noen gang steilet med deg på ryggen? Nei, det har han ikke. Hva liker du best ved Etanek? Det har jeg svart på sikkert et par ganger. Har du noen gang tenkt å selge han? Jeg la ut en annonse for en tid tilbake siden. Den annonsen lå vel ute i noen dager, eller kanskje så lenge som en uke. Og det var ikke fordi jeg ville selge han, det var fordi at jeg ikke trodde jeg kunne klare å ri han lenger. Jeg hadde hatt ferie ganske lenge, og jeg ble vunnet hver gang jeg ri han. Men det viste seg å være feil sal som jeg hadde. Når jeg da fikk kjøpe en Specialized-sal fra USA, så kunne jeg begynne å ri han igjen, faktisk. Og det var herlig. Så ja, jeg en periode tenkte jeg på å selge han. Ikke noe jeg ville. Og når jeg fikk henvendelser så, på mail og sånne ting, så avviste jeg det egentlig bare. Hvor mange ganger har du falt av Etanek? En gang, og det var på grunn av drittsvarde som sto i veien. Og den ene foten min hang igjen i. Jeg ramlet av, og varden ramlet. Jeg var drittsure. Hvem som altså kunne bygge noen varde over alt finne. Hver to meter er det noen så høye varder, vet du. Så det er ikke noen unger som har lagt. Bare noe tull. Hvorfor rir du distanse? Det har jeg svart på. Hvordan merker ridestøvler synes du er best? Jeg bruker ikke ridestøvler. Jeg rir med Gore-Tex fjellsko. Vanntett og gode. Kunne Tane ikke passet som feltrett hest? Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hva som kreves av en feltrett hest. Så det vet jeg ikke. Hvorfor ikke? I don't know. Hvor mange sjabrakker har du? Jeg har to. Jeg har en kvite ifra Havens, og den bruker jeg kun på premieutdelingene. Og så har jeg en annen sjabrakk som jeg vant under et distanserett. Jeg rir selv med reinstørskinn. Jeg bruker aldri sjabrakker, så det er at derfor så har jeg egentlig ikke flere. Hvor mange ritt har du og Etanek vunnet? I 2009 så vant vi sølv i lag-NM. Og i 2010 så vant vi gull i lag-NM. Vi har vunnet en førsteplass under et ritt i fjor. Og vi har egentlig ikke startet så veldig mange ritt av det vi kunne vise hva vi egentlig kan for noe, fordi vi holdt på å kvalifisere til FI-ritt, og da må du ri under 16 km i timen. Så derfor så har vi ikke så forferdelig mye sånn superplasseringer. Vi har en andreplass fra et ritt i år. Jyllandsrittet, Marerittet. Men nå er vi ferdig med kvalifiseringene, så det at nå kan vi gi litt mer gass. Så får vi se. Sånn blir det flere disse plasser. Sånn. Skal plantene komme. Ja, det var det med de rikene. Ok. Har du og Tanik noen uvaner, i så fall hvilken? Ja, jeg har. Klarer aldri å holde tommelen opp når jeg rir på tøylen. Holde tommelen opp på tøylen. Og tål rett frem. Sliter maksimalt med å få det til. Jeg tror Tanik ikke noen andre uvaner enn at han har funnet ut av og til på turen når han skal bestemme. Så vi bestemmer litt hver. Hvordan koder bruker du for å laste ned bilder på forsiden av bloggen din?
Jeg laster bildene mine opp i, enten i fotobøkket eller tegnepek. Jeg liker best tegnepek, fordi at med fotobøkket av det kan slette bildene. Det synes jeg er litt irriterende. Har du egen stall? Ja, det har jeg. Jeg har en stall med 3 vokser. 2 av dem har med hest oppi, den 3. så har med heia. Og så har jeg salrom. Bor du på landet? På et vis, det kommer an på hvordan du definerer ordet landet. Vi bor på en liten øy i bygden vårt. Elva renner rundt denne øya. Og vi bor på toppen av denne øya da. Så på et vis vil jeg si at vi bor på landet, på et vis ikke. Det er jo en del hus under, ikke det? Bruker du Ternik og bade i elver eller noe sånt om sommeren? Ja, det gjør vi. Vi bader i elver som renner rundt øyet vårt. Altså. Ternik innkjørt? Nei, det er han ikke. Hvor mye betalte du for salen til det, Ternik? Når jeg kjøpte den salen, så betalte jeg vel ca. 12 000 for den. Pluss det koster å få den hjem til Norge. Hvor mange votter har du strikket til oss som har bestilt? Jeg har strikket mellom 50 og 60 vottepar i år til nå. Har du lest boka Hestenes Plan? Nei, det har jeg ikke. Jeg vil vel gjerne lese, men jeg har ikke kjøpt den enda. Men jeg skal... Jeg ønsker meg til jul, men jeg fikk ikke, så jeg får kjøpe det selv. Hvordan størrelse bruker jeg Ternik i bitt? Han bruker 11,5 cm. Har dere noen gang prøvd sprang? Det er helt svært. Hvor høyt har dere hoppet i så fall? Bare over grøftekanten. Hvor ser du dere om en 3-4-årsperiode, og hvor ser du Macao? Mål, drømmer, og hva du måtte ønske med begge hestene. Altså, min drøm er jo til å komme på det norske landslaget i distanse. Så det er jo en drøm og et mål med Ternik. Og en annen drøm er jo til å starte World Equestrian Games 2014 i Frankrike. Men langt frem, vi får se. Det er ikke bare jeg som skal bestemme, det er jo hele tiden Nesvåg som skal være med på det, vet du. Så. Det er langt, og det er en dyre reise, så jeg vet ikke. Med Macao, om 3-4 år så er jo Macao, om 4 år så er Macao 7 år, og da er han gammel nok til å starte litt større klasse. Så det blir spennende å se. Jeg har ikke noen sånn konkret plan for så lang tid fremover. Det er bare løse ideer som jeg har, men det eneste planen og målet så jeg har, som er sikkert det jeg vil inn på landslaget. Hvorfor valgte du å kjøpe... Nei, det var et... der. Hvordan skal du gå frem med Macao? Du, vi jobber litt sånn blandet drops. Altså, litt horsemanship blandet inn med deres egne tanker og ideer. Målet For hele treningen går ut på at vi er ikke stygge med hestene, vi slår dem ikke, og vi hverken slår eller sparker. Det går litt på hestens sine premisser, og se hva de tåler, hva de ikke tåler, hvor grensen deres går henne, og sånne ting. Litt forsiktig frem, og gå heller noen steg tilbake, og vise hesten at det ikke var noe gale dette med herrene, som vi gjorde nå, og sånt. Jeg skal få tid til å tenke over hva det er vi har jobbet med, og sånne ting. Så videre hvordan vi skal gå frem med Macao innen distanse, så har jeg jo sagt litt om det da, allerede. Med det til å gjøre den første
stevnevandet, og neste sesong når han skulle i løpene, så begynner vi å jobbe med å gjøre en løpevandet, og da kommer jo Etanik inn i bildet. Han kommer jo til oss å være ved Macau, så sier jeg hele tiden. Når vi starter clearrun-klassene med Macau, så kommer vi alltid til oss å ha med Etanik for å vise Macau og hva han skal gjøre for noe, og sånne ting. Sørger for at Macau er rolig, og ikke får noen opplevelser med distanserytterne. Hvorfor valgte du å kjøpe unghest framfor en som er ferdig utdannet? Egentlig fordi at jeg synes det er veldig greit å utdanne dem selv. Etanik har jeg ridd inn selv og gjort alt med, og jeg synes det er kjekt. Altså det, de plasseringene vi får, de setter litt høyere pris på enn om jeg skulle ha hatt en som var ferdig utdannet. Da var det jo egentlig bare til, så nei. Det må være hester som jeg kan utdanne selv. Det er kjekkeste. Hvor lenge har du drevet med hest? Jeg har ikke drevet med hest siden jeg var 8 år. Hvorfor driver du med hest? Fordi hest er livet. Det er de som får meg opp om morgenen, og det er de som gir livet mening for min del. Jeg sliter veldig mye med smerter i hele kroppen min, og jeg må ha noe å legge fokus over på, så jeg ikke går og kjenner på smertene hele tiden. Hvilken dialekt snakker du? Jeg snakker Hauga-dialekt. Hvordan høres den ut? Jo, den har du hørt i hele filmbøken. Så, hvordan legger dere opp kjøreturen til Tyskland? Da skal vi ta oss og kjøre med hestehenger herfra til Kristiansand. Ferja over til Danmark. Og så skal vi overnatte hos noen i Danmark. Der hestene får komme inn på stall og sove på bokser og sånne ting. Før vi dagen etterpå reiser videre gjennom hele Danmark og ned i Tyskland. Og komme frem til der de skal være. Hvilke forventninger har du til det store utlandet med Etanik? Jeg har egentlig ikke så mange forventninger, for jeg vet egentlig hva jeg går til. Jeg har ikke sagt ja til å være med på noe, så jeg ikke har idé om hva jeg egentlig er for noe. Så jeg har ikke så mye forventninger, egentlig. Ikke annet enn at jeg håper at vi klarer å finne løypene og ikke ri jakkevill. Sånn, Etanik. Du må klare det. Hva gjør Macau mens dere er i Gartov? Du, Macau, skal rett og slett få lov til å reise tilbake til Hagen Arabians, der han skal få lov til å være på ferie mens Etanik får være med dere videre til Tyskland. Så da skal Macau få lov til oss å leke sammen med mammaen sin og alle venninnene hennes. For nå er jo han valak, så da kan han gå ute sammen med deg. Kunne du tenke deg å ha Vetspani igjen? Nei, egentlig ikke. Det er araber, enten eller. Det er ingen annen rase for meg. Jeg er litt sta der. Hvor lenge står hestene dine ute om dagen på vinteren? De står ute ca. 12 timer.